Nå er vi på Torastorm videregående skole, sammen med 137 elever fra Midt-Norge og Jämtland i Sverige, for å løse et stort samfunnsproblem, og det er inaktivitet. Nå skal de jobbe i 24 timer for å løse dette problemet, så i morgen skal vi få presentert forretningsideen som de har jobbet med i hele natt. Så det her, nå er vi i gang, det blir kult, vi gleder oss. Men dere er morgendagens verdiskapere. Det er dere som skal styre landet her videre og utvikle fremtiden. Derfor så spør vi dere hjelp. Dere sitter nesten mest på baken i hele verden, dere som sitter her. Meget alvorlig problem. Inaktivitet dreper like effektivt som røyk i Norge i dag. Vi vet jo at 15-18-åringer i Norge sitter nest mest på baken i hele verden. Det er bare de arabiske emirater som sitter mer på baken. Så vi har ingenting å skryte av når det gjelder aktivitet for tiden. De trenger å løse problemet sitt med inaktivitet, og jeg synes det var en super oppgave for dem. At de har på en måte fått en metode av oss, som vi har brukt ganske lang tid på å forske fram, effektiv trening, for å redde den fysiske helsa. Og de må da omsette det her i praksis. Hva gjør vi, og hva gjør de med seg selv, og hva gjør de med sine jevnaldrende 15-20-åringer? Men aktivitet er livsnødvendig. Fra dag 1, hver uke, hver måned, resten av livet. Vi bruker andpustenhet og intervalltrening som behandling for de dårligste av de dårlige pasientene. Vi bruker det for mosjonisten, og vi bruker det for topputøveren. Samme treningsprinsipp for alle. Hvis dere trener med flere enn 15 repetisjoner, så blir dere aldri sterkere. Vil dere bli sterkere, så må dere løfte tungt, og dere må gjøre det få ganger. Og det vi gjør er å løfte 4 repetisjoner 4 ganger, og så tungt at du ikke klarer den femte. Det er ganske viktig. Så antall repetisjoner er i seg selv ikke effekten, men det er at du ikke klarer den neste. Hvor lenge kan vi trene for å få effekt? Her har vi tatt en 94-åring og trent den i 6 måneder, og vi får 40% økt tverrsnitt av muskel. Tenk dere det. 40% økt muskelmasse når han er 94 år gammel. Og det er jo folk i 30-40-årene som begynner å snakke om at alderen tynger. Det er det ikke. Når du ser den effektiviteten av trening, selv når du er over 90 år. Ikke tenk på at trening ikke virker. Trening virker fra uke til grav. Alle skal trene styrke. Da er vi kommet til veis ende og kåring av vinner. Så, vinner av 4000 kroner går til gruppe 1. Vinneren av en sum på 4000 kroner er gruppe 25. Det døgnet vi har vært igjennom nå har vært skikkelig kult. Vi har satt opp og tatt imot 27 forskjellige forretningsideer på det området vi jobber med selv hver eneste dag. Og det er så kult det. Vi er jo forskjellige mennesker alle sammen. 137 forskjellige hoder har tenkt i 24 timer om My Workout, det vi jobber med. Det er helt sykt. Og tre gode ideer sitter vi igjen med og tenker at dette skal vi forfølge. Dette skal vi lage produkter for, løsninger for. Vi tror at de tre ideene
kommer til å styrke våre forutsetninger for å bedre folkehelsa og tjene penger på det. Det kult!